mor, vil du være snill og høre på meg, så skal jeg forklare det hele for deg. Den skramma i panna vil gro av seg selv, det er ikke så mye som det ser ut til. Det kom seg av det, jeg butta mot et tre, fordi jeg så ei blåveistue like ved. Så lubne og små som mamma skulle få, men tenk, sa jeg, somla bortom etterpå. Og flenga i jakka er fryktelig trist, men vil du så kan vi jo gjøre som sist. At jeg passer tulla et par timers tid, mens du tar og fikser på jakka mi. Ja, flenga er svær, det er sikkert at den er, og så har jeg fått en spikerift ved lomma her. Vi får kanskje si en fire timers tid, en dag som jeg har månedslov og leksefri. At buksa var nyvaska vet jeg jo selv, men snubler'n i veikanten, detter'n jo lell. Og havner'n i søla og farten er brå, er nødt til å lande med buksa på. Så måtte det gå, det må du da forstå, og ingen vil vel ramle hvis det ikke må. Og buksa var ren og nesten like pen, før jeg hadde plumpa ned i grøfta min. Jeg grudde meg litt før jeg skulle gå hjem, det kunne jo tenkes du syns jeg var slem. Men syns du ikke det, vil jeg svært gjerne få en 12 stykker grovbrød med brunost på. Nå har jeg fortalt det meste som er galt, det er ikke så like til å få med alt. Jeg glemte å si at vinterlua mi, den ligger på en grøftekant med blåveis.